Nå har vi jo sett at mange kommuniserer med hverandre ved hjelp av lukt. Det jo veldig greit at vi mennesker slipper det, som har så dårlig nese, men vi kommuniserer jo med hverandre med ord. Og for at symbiose skal finne sted, så det viktig med god kommunikasjon i samspillet. Og nå skal vi prøve oss på en helt ny form for kommunikasjon, nemlig såkalte pecha-kucha, eller Machu Picchu, eller Pikachu. Kjært barn har veldig, veldig mange navn. Men det som poenget her at før lunsj så skal vi da ha en rekke korte, små foredrag for å stille for mest mulig inn på kort tid. Og dette en foredragsform som først og fremst kjent via Aftenposten, og nå den nådd helt til universitetene. Og det snakk om fire veldig raske små foredrag. Vi kommer til å gå gjennom alle fire uten pause, så det veldig flott hvis alle foredragsholderne nå kommer ned og setter seg her på første rad, sånn at dette går raskt og smertefritt. Etter foredragene så vil det være åpent for et kort spørsmål til hver foredragsholder. Så, men veldig flott om alle sammen da kommer ned og setter seg her nede. Helt til sist, og igjen uten noe særlig pause imellom, så skal vi kjøre en film. Det en filmserie som startet opp fra Realfagsbiblioteket. Og filmen laget av en som heter Simen Kjellin, der han har snakket med en av forskerne her på Institutt for biovitenskap, nemlig Raoul Wolf. Så det det vi skal gjøre helt til slutt. Så da da alle på plass. Da første forsker ut, Anders Krabberud. Deretter følger Einar Timdal fra Naturhistorisk museum, Jens Odne Rekdal Haga, og så avslutter vi til sist med professor Klaus Høyland. Så det vi skal gjennom. Fire raske foredrag. Vær så god. Den på nå? Hører du meg? Jeg heter Anders Krabberud. Jeg postdok her på huset. Sitter oppe i 4. etasje på Evogen. Jeg jobber nå med generell mikrobiell diversitet, men jeg har tidligere jobbet med radiolarer. Og dere hørte jo Bente snakke om at radiolarer har symbionter, så jeg skal da snakke om radiolarer og deres symbionter. Jeg kalte det for samliv i et glasshus, fordi disse radiolarene har et herlig sånn glasskjelett. Kjapt først, hva en radiolare? En celle eukaryot, også det vi kaller for en protist. Varierende i størrelse fra ganske små til nesten centimeter store, men forholdsvis store til protister å være. Snittstørrelsen ligger på en 50-100 mikrometer. Den dere ser der sånn, det en fra Rødehavet som rundt 100 mikrometer i diameter. Veldig mange av dem har da et skjelett som av silika, kan kalle det for glass, derav glasshus. De planktoniske. Flyter fritt i vannmassene også. De har ikke noe egen, de kan bevege seg litt rann, men de har ikke noen sånn store kontroller med hvor i vannmassene de befinner seg. De marine, og de kosmopoliter, finnes i alle hav. Ganske mange av dem i noen hav, i hvert fall noen av de kolonidannende formene. De som lever enkeltcella, de ikke fullt så mange av, men de da heterotrofe. Som vil si at de nødt til å spise noe annet. De har ikke fotosynteseaktivitet, men de har da symbionter som vi skal komme inn på etter hvert, som driver fotosyntese for dem. Dette glasskjelettet jo spektakulært. Det flott, og det det taksonomien basert på i stor grad. Etter hvert nå også molekylære data, men de vært kjent i mange år. Heckel tegnet det i 1887. Han beskrev rundt 4000 arter basert på det fantastiske skjelettet. Han tegnet også inn noen symbionter. Det vanskelig å se kanskje, men det noen prikker her nede. Gule prikker der også. Det da symbionter som lever inne i dette skjelettet, glasshuset. Slik ser de ut når de ikke har noe biologisk materiale. Det fossile funn. De gamle. De 500 millioner år gamle. Kjent fra fossile funn. Ikke fullt så lett å se ting når de lever. Da den biologiske massen fyller opp. Dette noen bilder jeg har tatt fra Sogndalsfjorden. Men den der ligner i hvert fall ganske mye på det Heckel da tegnet. Dette var de som lever i enkeltformer. I noen varmere strøk så lever de som koloniale. Jeg vet ikke om du ser de rosa geléblobbene der, sånn, men det da pølser med radiolarer som da lever sammen i sånne kolonier som det der. Sånn. Koloniene kan bestå av hundrevis av enkeltindivider.
i en gelémasse. Det er zoomet inn på et enkelt individ som da har skal vi se. Der kan man glassnåler, det som rester av skelettet på en måte, eller kanskje utgangspunktet for skelettet. Der hvert nukleus, cellen, og så det da gule symbionter rundt. Og alle disse enkeltindividene har da gule symbionter som driver fotosyntese. Det dinoflagellater stort sett i disse koloniale formene, men som Bente sa, så kan det også være mange andre varianter som lever sammen med radulærer. Heckel tegnet den, som sagt, men de var først oppdaget av Huxley, Darwins bulldog, i 1851. Han trodde ikke, eller han beskrev det ikke som symbionter, han beskrev det som et gul celle inni radularen, så han trodde kanskje det var en del av radularen, dyret, som han kalte det. Men 20 år etterpå så var det da en Sienkowski som beskrev det som en autonom algesymbiont. Det er fordi han tok en sånn klump, og så han at de gule cellene, det de små der på hans tegning, de kunne leve uten radularen, og de kunne formere seg uavhengig av radularen. Så de var ikke da obligatoriske endosymbionter. Litt flere fine bilder, hvor du ser disse her gule symbiontene og det fantastiske silikaskelettet til radularen. Bente nevnte om at disse frittlevende symbiontene kan plukke opp, og de radularene har da en mekanisme som gjør at de plukker opp symbionter, eventuelt det de skal spise fra vannet, og det kalles pseudopoder, eller falske føtter. Det er fleksible, aktinfylte membranposer, kan man kalle det. Jeg vet ikke om dere ser det, men det de tynne som stråler ut fra denne radularen. Den har også en veldig tjukk variant, som er avstivet med tubulin, som brukes til fangebytte. Og de kan bruke disse her tynne til å gjete symbiontene. Og nå skal jeg vise en liten bildesekvens. Ok, her har du en radularcelle, der er den avstivet saken. Dette røde her, sånn, tynne der, det er symbionter som lever på pseudopodene. Nå har den lagt i fred under mikroskopet en stund, så den har strekt ut pseudopodene sine og sendt ut symbiontene. Så dunker man litt borte i skåla, eller borte i den radularen, så trekker den inn symbiontene. Så tar den en gang til, så de ute, og så trekker den altså inn, beskytter dem, tar dem inn. Så ikke bare får radularen da fotosynteseprodukter fra symbiontene, men den sørger også for at de har det godt og er beskyttet. Og det var egentlig det jeg tenkte å si. Så der har du bildesekvensen.